Ja, takk for sist. Ja, nei, har du sett alle tallene? Gratulerer, forresten. En av de fem beste hittil i år. Vi ser jo de samme navnene som går igjen når det kommer til stor fortjeneste på aksjer. Vær så god. Da lurer jeg på, er det et spesielt talent dere har, eller? Ja, jeg vil kanskje begynne et annet sted, da. I Norge så har vi ca. 1400 mennesker da, som er gode for 100 mill. Eller mer. Noen har tjent det på eiendom, på handel, noen har tjent det på arv, asylmottak, fisk, barnevernsinstitusjoner eller aksjer. Ja. 365 000 i Norge har aksjer i stort eller lite format. Likevel så utbetales 80% av alt utbytte på en gruppe på 500 mennesker. Det er 0,2% det som tjener pengene. De nest beste de tjener ikke mer enn en, ja, kanskje de kan kjøpe seg en hytte i Sarpsborg eller noe. Det er hvem du kjenner og hva du vet. Det er ikke flaks, det er kunnskap. Vet du hvor statementet «All men are created equal» hvor det kommer fra? Thomas Jefferson? Yes. Jefferson fikk jo 6 barn med en av slavene sine for øvrig. Knullet henne første gang da hun var 14. Kan det hende at det var derfor at han la det inn for å legge noen aksjer der, men ja, det er jo da skrevet som et tilsvar da, på slaveriet. Og hvorfor hadde man slaver? Hvorfor hadde man det? Hvorfor var det noen som arbeidet gratis for andre? Jo, fordi noen land hadde kommet lenger enn andre, og derfor kunne de ta gratis arbeidshjelp fra de landene som hadde kommet kortest i utviklingen, ikke sant? Sånn er det på mennesker nå. Sånn er det her i landet. Nå. All men are not created equal. Noen er født med en helt annen drive til suksess, og de er villige til å gå mye lenger og jobbe mye hardere for å oppnå det de vil. For å hjelpe seg selv. For å få jobben gjort. Jeg er en rik, hvit mann i den rikeste av tider i en av verdens rikeste land. Jeg trakk vinnerloddet. Så tok jeg det loddet, så gjorde jeg det 1000 ganger mer verdt enn det egentlig var. Og jeg har ikke dårlig samvittighet for det. For jeg lager jo ingenting. De som står opp om morgenen og går på fabrikken klokken 7, de gjør det. Eller de som bakker brød, de gjør det. Og vi har et vilt, skjevt samfunn, som man egentlig bare kan le av. Men jeg er jo da han som sitter i skyggen mens de plukker bomull. Du mener det er alvorlig? Ja. Du vil jeg skal skrive det? Ja. Du vet at du henger deg selv nå? Nei, jeg gjør ikke det. Fordi jeg er i faen. Og det er ingen jævel som kan ta meg. Vi liker jo å tro at vi lever i et sosialdemokrati, og at vi alle er like mye verdt, at vi alle bidrar. Du skjønner jo at dette er jævlig provoserende. Vær så snill, da. Se rundt deg, da. Det er jo ingen likhet her. Brød og sirkus er erstattet med gullrekken og fredagstaco. Alt sammen er en vits. Vi blir født, og vi dør. Og i mellomtiden så er det opp til hver enkelt. Gjør mest mulig ut av det som gjør at du har det bra, og minst mulig ut av det som gjør at du har det dritt. Og penger, det gjør jo at man har det bedre mens man lever enn hvis man er blakk. Derfor så sørger jeg for å ha penger, da. Og det er ikke noe regnskap i bakkant. Det er ikke noe medalje bare for å gjennomføre her. Ja, men jeg vil gjøre det rette i livet. Nei. Fuck off. Den eneste du står til regnskap for, det er deg selv. Hvis folk hadde skjønt det, hadde de begynt å ha det mye, mye mer gøy. Du tar regninga. Ja, den tar jeg med glede. Ja, vi snakkes.